Hallo. Hey, ja. Hallo. Jeg kan ha legitimasjon med seg. Ja, men jeg har jo... Ja, det er påmøte, og du har stjålet ikke meg. Ja, kan jeg få en påse? Ja, det må det finnes noen kaffe, jeg tror det. Pingle. Hvorfor får du det? Det er så fint som far. Hva er det bedre på bilen? Nei, du må ha deg, oppe i lommen din.